du meg, Jenny. I dag så er panneluggen min litt mindre skjev, som er bra. Men i dag så har jeg tenkt å vise hva jeg fikk til jul. Mine julegaver 2019. Selv om alle sier det. Jeg ser min veldig rotet der. Det går fint, det bryr meg ikke. Selv om selv om alle sier det, så må jeg si det. Fordi folk er litt sånn teite av og til. Men jeg lager ikke denne videoen her for å skryte. Jeg lager det fordi en person har spurt om det. Neida. Jeg lager det fordi jeg har lyst til å lage det. Og det er sykt gøy å se på hva folk har fått til jul. Ja, men folk skjønner det. Jeg skal vise hva jeg fikk til jul, og jeg vet ikke hvor jeg skal starte hen. Dette her er sånn, i dag er det 27. desember, så jeg er litt treg med å filme denne videoen. Det går helt fint, jeg bryr meg ikke. Jeg kan begynne med å vise hva jeg har fått til mamma og pappa. Gaven fra mamma og pappa var veldig kreativ. Så av mamma og pappa fikk jeg en bok med... jeg fikk en bok med barnebilder av meg selv. Og jeg har ingen album fra da jeg var liten. Så det her var ganske gøy. Fordi først var jeg litt irritert for at jeg ikke hadde noen album fra da jeg var liten. Men det viser seg at det er jo masse bilder av meg da jeg var liten. Og nå har jeg alt samlet i en bok. Så forsiden er meg da jeg var liten. Jeg vet ikke om jeg ligner på meg selv. Men det jeg kan si er at jeg var ganske fashionable. Med turtleneck og smykke. Så både meg og begge brødrene mine fikk hver bok med bilder av oss. Jeg fikk også noen bilder som er innrammet. Fordi jeg ønsket meg sånn type sånn, det heter skoleplansjer. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare hva det er for noe. Her er et bilde med masse dyr. Og så står det hva alle dyrene heter. Og her er et bilde av masse sommerfugler. Og det står også hva de heter. Og så det aller siste bildet jeg fikk, det var et bilde av masse aper. Og jeg tror dette her var favorittbildet mitt. Jeg synes aper er sykt skjønne. Oh my god, en ape som kjeldir. Kanskje jeg burde få meg en ape som kjeldir? Jeg vet ikke hvordan jeg skal henge disse opp på veggen min. Fordi, så jeg må finne ut av hvor jeg skal henge dem opp. Jeg må bare finne plass til dem. Jeg fikk også gaver av hønen min. Hønen min har vært på julegaveshopping. Jeg fikk en energidrikk og et par med sånne sokker. Av farmor så fikk jeg sokker og en 500-lapp. Dette er sånne tjukke sokker også. Jeg fikk noe mer av mamma og pappa også. Jeg fikk hårkur. Jeg fikk også shampoo og balsam i det samme merket. Men de har jeg tatt inn i dusjen. Men det er i alle fall av dette merket her. Jeg har bare ikke brukt hårkuren enda. Men shampoo og balsamen var ganske bra. Av lillebroren min så fikk jeg sånne patches som jeg kan ha på russedressen min. Jeg fikk også disse to klemmene her, som er i litt sånn forskjellige farger. De kan jeg ha i håret nå. Jeg vet ikke hvordan jeg skal ha de i håret enda, om jeg bare skal gjøre sånn. Jeg bare gjør sånn. Og så fikk jeg to til, som er litt sånn rosa og gjennomsiktig, med sånn gullflakk inni. Og jeg ønsket meg sånne klammer, så jeg ble sykt glad for det. Jeg ble skikkelig glad da jeg fikk det her. Så av tantene mine, og kusinen min og fetteren min, så fikk jeg glass, fordi jeg kan enn jeg flytter ut snart. Og da fikk jeg to forskjellige størrelser på glass. De har sånne glass hjemme hos seg, og da hadde jeg sagt at de var fine, for de er skikkelig fine. Så da kjøpte de sånne her til meg, i denne størrelsen her, og noen som er cirka så høye. Så det er høye glass og lave glass. Det står Norge på de. Det er sånn som syltetøyglassene var før, tror jeg. Jeg er skikkelig glad for det, da slipper jeg å bruke penger på glass når jeg flytter hjemmefra. Nå bare oppbevarer jeg de på rommet mitt til jeg flytter, og så har jeg mindre penger å bruke når jeg faktisk flytter. Jeg er veldig glad for det. Av kjæresten min, så fikk jeg først og fremst denne boksen her. Nei, først og fremst så fikk jeg et par med sokker. To par med sokker fra Nike. Et svart par og et kvitt par. Og så fikk jeg denne boksen her. Det er en grå velurboks. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal ha denne stående enda. Jeg vet ikke hva jeg skal ha oppi. Jeg kan ha bilder oppi. Ok, jeg har funnet ut hva jeg skal bruke den til. Men oppi boksen så fikk jeg en ny hårbørste. Jeg tror ikke han visste at jeg trengte en ny hårbørste. Men jeg trengte en ny hårbørste. Fordi den hårbørsten jeg har nå har jeg hatt siden jeg var i London. For sånn 2 eller 3 år siden. Så det er alltid greit med en ny hårbørste. Og så fikk jeg Skittles. Fordi jeg elsker Skittles. Jeg tror jeg fikk Skittles av noen til jul i fjor også. Og kanskje året før det. Jeg vet ikke, men jeg elsker Skittles. Jeg fikk en håndkrem. Fordi jeg klager alltid over at hendene mine er tørre. Og jeg fikk en bodycream. Og en boks med fliseklemmer. Oh my god. Ok, dette her er det søteste noensinne. Og når jeg har vært på normal, så har jeg alltid sagt at de her er søte. Det er Antiba, med en sånn søt beholder med en isbjørn på. Så denne her kan jeg ha liggende i sekken. Og så fikk jeg en Carmex som lukter kirsebær. Er det kirsebær? En kirsebær Carmex. Den lukter faktisk sykt godt. Så det var det som var oppe i denne boksen. Men i tillegg til det, så fikk jeg... Jeg har alltid mast på han om at jeg har lyst til å dra og spille tennis. Så jeg fikk tennisballer. Denne boksen her var den gøyeste boksen å åpne noensinne. Det var som å åpne en boks med makrell i tomat. Og jeg elsker makrell i tomat. Men det var faktisk... Det var den kuleste boksen noensinne. Jeg fikk også sånn ting til å ha på håndleddet. Og så fikk jeg en tennisrekord. Vi var og prøvde å spille tennis i går. Ikke på en tennisbane, for jeg er ikke flink nok til det enda. Men bare i en vanlig håndballhall. Vi hadde en håndballhall for oss selv. Og så prøvde vi å spille. Jeg var ganske dårlig, men det ble bedre etter hvert. Det tok litt tid før jeg klarte å sentre en ordentlig ball. Jeg er ganske svak, men jeg gleder meg til å prøve å spille på en ordentlig bane, og ikke bare i en håndballhall. Nå har vi noe vi kan gjøre sammen. Jeg elsker det faktum at det er liksom ikke bare noe til meg. Det er noe vi kan gjøre sammen, og det er veldig søtt. Jeg fikk sokker over noe. Sa jeg det? Jeg tror jeg sa det. Jeg fikk 1000 kroner av mamma og morfar. Jeg fikk en sjokolade av de også. Den har ikke jeg spist av meg. Jeg burde ha filmet dette rett etter jeg åpnet gavene, sånn at jeg ikke begynte å rote rundt på ting. Ok, nå skal jeg vise hva jeg fikk av storebroren min. Fra storebroren min så fikk jeg en pakke med film til polaroidkameraet mitt, som jeg trenger fordi det er ganske dyrt. Så der slipper jeg å kjøpe det selv. Så fikk jeg en plakat med sommerfyller på. Jeg må bare finne en ramme til han, og så kan jeg ramme han inn. Sånn at han ikke blir ødelagt. Oi.
Forresten, lillebroren min ga meg min egen Rubikskube. Han pakket inn Rubikskuben min sammen med en energidrikk, så jeg fikk den her og en energidrikk i tillegg til det andre jeg fikk. Også fra mamma og pappa. Hvorfor er dette her så rotete? Jeg klarer ikke å ta én person om gangen. Jeg tror det er fordi alle tingene mine ligger overalt i huset. Eller overalt på rommet mitt. Men jeg fikk denne her pyjamasen. Alle pyjamasbuksene mine har blitt litt for små, så nå har jeg fått en ny pyjamas. Han var veldig retro og veldig behagelig. Av søskenbarna mine og onkel og tante på pappas side, så fikk jeg en sånn her kalender hvor jeg bare sånn bytter. Er det 27. i dag? Det er 27. i dag. Så i dag er det 27. desember, fredag. Det var litt feil rekkefølge. Men en sånn kalender du bare sånn bytter om på tallene og bokstavene. Ifølge hva dato det er. Den skal jeg ha stående på pulten min, sånn at jeg vet hva dag det er. Av onkelen min så fikk jeg en 200-lapp. Av noen sånn familievenner så fikk jeg en sånn gaveeske med noe sminkegreier. Av moren til kjæresten min så fikk jeg en billett i Dagfinn Lyngbø sitt show. Og det fikk han også, sånn at vi får dra på Dagfinn Lyngbø show sammen. Og av lillesøsteren til Theodor så fikk jeg et par med øredobbere. Et par med øredobbere. Som ser ut som snøflak. Jeg synes de var sykt søte. Jeg er redd for at jeg har glemt noe nå. Av farfaren min og liksom stemoren til pappa så fikk jeg en sekk. Og den var sykt kul. Jeg har den i skapet mitt, fordi jeg pleier alltid å ha sekker og bager inne i skapet mitt. Det var masse lommer, og så var det sånn, ok, jeg tar den ut. Her er sekken. Det er helt sykt mange lommer. Her framme er det to. Her er en med mange lommer inni. Og så er det ingen lomme til PC. Og det aller kuleste er at her så er det en USB. Det er USB-inngang det heter. Sånn at jeg kan lade telefonen via sekken. Og det er en lomme her bak også. Det er helt sykt mange lommer. Så den skal brukes til skolesekken min. Jeg fikk også denne her sminkebaggen, toalettmoppen av mamma og pappa. Og det tror jeg var alt jeg fikk. Jeg håper ikke jeg har glemt å ta med noe. Så jeg skal gå og spille tennis. Ikke i dag, men snart. Det gleder jeg meg til. Takk alle jeg fikk gaver. Og jeg håper dere liker denne videoen. Hvis ikke, det går bra. Uansett så håper jeg folk skjønner at dette her er ikke sånn video for å skryte. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram. Og hvis du vil, så kan du adde meg på Snapchat. Følge meg på TikTok. Ja, faktisk. Og hvis du vil, så kan du abonnere på denne kanalen her. Jeg vet ikke. Gjør det du føler for. Så håper jeg folk har hatt en fin jul. Eller bare generelt hatt en fin ferie hvis du ikke feirer jul. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra!